Nå var det mistet tillit til sosialismen. Altså, vi har jo vært kritiske til hennes politiske standpunkt hele tiden. Altså, det er jo politikken og folkestyres fire ting, at det kan ha diskusjoner. Men så er det det som kjempeviktig, og spesielt med justisministerrollen, er jo at den har ansvaret for beredskapen i landet. Og den siste ukas runder, der man gang etter gang også ser at det tydeligvis er mistillit mellom statsminister og statsråd, der en statsråd ikke følger opp statsministeren heller i stortingssalen, og blir tvunget på retrett, så kan man lure på hvordan kan den statsråden da opptrå når krisen er total. For en justisminister, en ting er den daglige politiske virke på Stortinget eller regjering, det går stort sett bra. Men en justisminister skal også takle de aller verste dagene og være handlekraftig, samtidig som den er lyder. Hvorfor var det ikke nok med et kritikkvedtak som Stortinget fattet i går? Altså, det er jo hele runden i går understreket og illustrerte jo poenget med at justisministeren ikke har den nødvendige ydmykhet og lydhørhet, og derfor så mener vi at når det har kommet et mistillitsforslag, så er det nå opp til statsminister Erna Solberg til å få rydda det av banen til tirsdag, og sørge for at de får en annen løsning.